akkurat som organist. Ja, med leilighet og alt. Jeg har skrivet en attest til deg, og det står ingenting om at du har sittet inne på alt du har spilt her. Jeg heter Thomas Hansen. Jeg her på grunn av det intervjuet på den vikariatet. Anna, jeg prest her. Altså, for noen dager siden så hadde jeg ikke med organist. Men når jeg kom nå, så står der en dame og griner på grunn av den vakre musikken din. Jeg trenger deg. Og Gud har jo en mening med det meste. Hvis Gud har en vilje med alt som skjer, hva med ondskapen da? Du har en lille god. Jens? Pas godt på Jens. Lov mig det. Jens! Jens! Jeg har bare lagt det der liten gutt. Det siger du, fordi du ikke aner, hvad du snakker om.